Og så sitter hun, og så ser hun på meg, og så sier jeg liksom sånn, du virker som du bare er liksom på trass her i dag. For du har, og jeg var litt sånn, jeg hadde lyst til å ha på ytterjakka-følelsen da. Og det skjønte hun, og så kommenterer hun det foran alle andre. Altså var det en av terapeutene som sa det? Ja. At virker som at du her litt på trass? Ja, eller ikke på trass, men hun hadde det. Jeg føler at det var det hun sa. Ja, ok. Brukte kanskje litt andre ord, men du tenkte at det var det hun sa. Det var det hun mente, liksom. At du var her på trass, ja. Hun spør liksom, går det bra med deg nå? Liksom spør sånn da, men jeg skjønner at hun sier, jeg ser at du er her på trass. Det skjønte jeg at hun mente, da. Ok. Mm. Jeg skjønte ikke umiddelbart at det var det hun mente ved å si det, at liksom, når hun... Men... Nei, men jeg så det på henne, liksom. Mm. På blikket og alt. Jeg bare kjente det, liksom. At hun mente det. Mm-hmm. Og da blir jeg litt sånn... Det er ikke sånn at jeg blir mindre der på trass, da, for å si sånn. Nei, det kan jeg skjønne. For da synes jeg det liksom... At jeg skal få noe sånn... bemerkninger, liksom. Ja. Men sånn mellom oss. Dette med at du bare så det på henne. Ja. Og skjønte med en gang hva hun egentlig mente. Ja. Altså, dette har vi vært innom en del ganger tidligere. Mm. Altså, at når du får den opplevelsen, så er det noe med å... noe med å koble inn, altså er det noe, tolker jeg noe litt i verste mening, er det muligheter for å forstå dette på en litt annen måte, er det, ja, jeg vet sånn, hvis når du sitter her sammen med meg da, og tenker på liksom det som skjedde der, er du liksom, er du helt sikker på at hun var litt, altså det er som om hun var litt ute etter deg, eller altså sånn. Ja, altså det er i hvert fall det som umiddelbart skjer med meg da, når noen har akkurat den holdningen til meg som hun hadde, akkurat når hun spurte, sitter du godt? Får du med deg det hun sier, aktige tanker, så får jeg, i måten hun sa det på, så akkurat som hadde det litt sånn i seg da, når hun så på meg at, ja, er du her egentlig på trass, eller? Altså, hun hadde det litt i blikket sitt. Og ja, kanskje det er mulig at jeg, at kanskje hun egentlig ikke hadde det, liksom. Men for meg så, jeg følte meg kanskje bare...